Jeg heter André Borka, og jeg er vanligvis veldig glad i å gå på ski. Når du ser det fine været som ute nå, en mars-lørdag, så ser du meg i spinningklær, så har jeg forandret fokuset nå til Norseman. Nå det lørdag formiddag, og i stedet for å gå på ski, som jeg gjør vanlig en lørdag, så det spinning på... med bok på sats på Bekkestua.